Yes. Da passer det veldig godt å ta Leia livet. Da er mønstret på i Rørvik, hadde vi knapt fylt 18 år. Vi gikk mellom Hammerfest og Bergen, der Hurtigrute Leia går. Han som jeg delt lugar med, var en byssegutt fra Helgeland. Han var 18 som meg og ungdom, men kunne allerede kalle seg mann. Jeg skjønte at Leia var livet, og livet er tomt for mann. Jeg skjønte at Leia var livet, Leia er livet og lang. Jeg meldte meg inn i sjømannsforbundet, da tillitsmann spanderte rom. Og forelsket meg i ei i stasjen, men jeg våget å stekke køve fram. Helgelendingen plukket opp meg på kaja i Hammerfest. Hun var 15, og jeg vet ikke hva hun rømte fra, og hvem hun hatet mest. Jeg skjønte at Leia var livet, og livet er tungt for mang. Jeg skjønte at Leia er livet og lang. Ja, hun kom seg fra Hammerfest til Bergen uten å kjøpe noen billett, men jeg vet hva hun måtte betale med, for i køyonger lå de tatt. Jeg må innrømme at jeg tenkte mest på meg selv, og hva de gjorde og hva jeg drømte. Og gikk i land i Bergen Vesta inn og ut. Hvem hun hatet og hvorfor hun rømt. Den kvinn i Bergen ramlet hun fra stersen i sjøen. Var det med vilje, eller var en kløn? Heldigvis stod gnisten av den rekken av dat. Han fikk berget hun i land, men jeg tror ikke hun sa takk. Neste gang vi kom til Rørvik, da mønstret jeg av. Ja, de andre segler kanskje ennå på et eller annet hav. Jeg skjønte at Leia var livet, og livet er tungt for mann. Jeg skjønte at Leia var livet, og Leia er livet og lang. Ja, veldig bra. Ja, har du stemt du da i dag? Jeg har forhåndstemt. Ja. Hva tenker du da om denne dagen og det som kan bli et resultat? Vi må jo være helt ærlige. Så jeg er litt sånn på den avtalen, så synes jeg det er ikke alt som er like bra, kanskje. Så en burde hatt en runde til der, og fått diskutert litt mer og vært enige før. For hvis vi sier ja nå, så hvor mye kan en forandre på i avtalen da, liksom, hvis en sier ja til en avtale. Så det... Men er det forskjell på Vikna-væring og Nærøy-væringa? jeg synes jo det da, egentlig. Men altså, opprinnelig så er jeg Nærøy-væring. Litt Nærøy-væring, for jeg har bodd ut på Arnøya i en del år. Og så fant jeg min store kjærlighet, og så flyttet jeg til Vikna i 93. Så jeg føler meg litt som en veknaværing, altså jeg må tilstå, unnskyld, alle nærværinger rundt omkring, men kjenner litt på den, så det, selv om det er artig å være nærøy, ja. Ja, du er det, forskjell. Jeg bor i Nærøy, jeg bruker
egentlig begge kommunene akkurat like mye. Så for min del, og jeg bor ute i Øvremarka, så for min del gjør det akkurat det samme. Ja. Så. Kokodan egentlig, det stein vi snakker om. ja. Men tror dere det, at det blir noen forskjell da, hvis noe, uansett utfall her da, tror dere at det gjør noen forskjell om det ville vært en eller to kommuner fortsatt? Jeg synes jo kanskje det at Vekna har fått jobbe opp en vanvittig bra infrastruktur. Så utifra det og hvor mye Vekna har ifra før, så er det kanskje litt... Altså bare en sammenslåing koster jo masse millioner, og der vil jeg tro at det går opp mye i vinninga der også. Vi snakker sikkert en 15, 16, 17, 18 millioner. Kanskje mer, ja. Ja, det koster å bytte kommunevåpen, og det er mye som koster en sånn sammenheng. Men... Ja. Nei, men da foreslår dere inspirert av månen som kommer over åsen her, så du ser den bakom. Ja, ja. Nei, det blir bra. Ja. Da skal vi presentere, eller har vi... Ja, måne over... Næresund, vår fantastiske Åge Hartvigsen, som har laget den. Og så skal vi følge på med litt mer snodder etterpå, da. Bare for å få bruke litt tid på kamera. Ok. Takk, gamle venn. Du den eneste som helt forstår meg. Du gir meg skygga, sånn at jeg kan stekke meg bort i blend. For gamle venn, her i de fang, her får jeg ro, her får jeg lunsjen igjen. Så jeg kan sette meg ned og tenke. Na, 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 når det er måne over Nærøy. Sund måne over Nærøysund, måne over Nærøysund, måne over Nærøysund. Natta er mjuk og god, Rørvike falt til ro, og du snakka lågmælt til meg. Gi meg sjansen til å se at snart skal jeg få en ny dag. Glem alt sjølbedrag. Just en sånn dag er det at jeg kan forstå. Nei, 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 når det er måne over Nærøysund. Måne over Nærøysund, måne over Nærøysund, måne over Nærøysund. Og så en liten kunstpøse, og så begynner vi. Sola gliser ned mot Trøndelag, jeg klører myggbett tidlig på en perfekt dag. Nå slår hun opp sine store himmelblåe øyne. Hei kjæresten, du må våkne opp, det er en fin dag og vi har sovet nok. Vi tar en kaffekopp og setter oss og super inn sommeren. Hør, det er en fin, fin dag. Hildre på havet. Na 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 na. Det er en fin, fin dag, precis som vi vil ha det, som vi vil ha det. Rusle barbitt på en gruslagt vei, og det er renselsikvart for kjekt i stek. Vi skubber båten ut og sig helt rolig utover. Hør, det er en fin, fin dag. Fin, fin dag. Så øyene hildre på havet. Na, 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 na. Ja da! Det er en fin, fin dag.
precis som vi vill ha det. Som vi vill ha det. Hysjt, sier det, ikke minn meg på at det har vært dager som var helle grå. Vi skuver båten ut og sig helt rolig ut over. For det en fin, fin dag. Fin, fin dag. Så øynene hildre på havet. Na, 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 na. Nei. Så øynene hildre på havet. Na, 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 na. Na, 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 na. Det en fin, fin dag. Vi må ha et pris som vi vil ha det. Som vi vil ha det. Og så det så fint refreng på den her at vi tar den en gang til. Du klar? Du kan jo nå. Ja, da, kom igjen. Hør det en. Ja da. Fin, fin dag. Så Jan Hildre på havet. Og så kommer den her. Na, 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 na. Ja! Det en fin, fin dag. Precis som vi vil ha det. Som vi vil ha det. Give me five. Ja, veldig bra.